Det er en helt utrolig flott utstilling som Ole Larsen Atelier Larsen har fått i stand. Og det er vel den største i sin... Det er sitt slag i Norden, overhovedtaget er den største. Kanskje den største i verden, hvor fikk det slått til? Ja, vi tror det. Hva det gjelder en grafisk utstilling på denne nivåen, så har vi ikke gjort sånn noe større, tror jeg ikke. Nei, det er utrolig flott. Papirbasert kunst var jo i mange år ikke akkurat det som stod først på ønskelisten når det gjaldt kunst. Men i de senere årene har det kommet tilbake, og det er et fascinerende materiale å arbeide i, som dere vil se den allsidigheten og den fantasien som da knyttes opp mot disse magiske øyeblikkene som ble beskrevet så godt her inne i sted. Akkurat dette øyeblikket hvor man tar opp papiret og ser hva ble det denne gang, og det er lag på lag, og oppleve dette, det er vel kanskje noe derfor vi kommer tilbake igjen, tilbake igjen, tilbake igjen. Det er fantastisk fint sagt av Bengt Adlers her, og det føler vi alle som har vært så heldige å få lov å være hos deg. Disse magiske øyeblikkene, og også det samarbeidet, den entusiasmen, den livet. Og det var jo det, jeg var jo så heldig å ha hele mitt liv vært opptatt av kunst, på forskjellige måter, nysgjerrig på hva egentlig er det som rører seg bak de forskjellige kunstgrenene. Gjerne litt inn i det og få litt kunnskap om det. Og i dette tilfellet var jeg så heldig å få gå i lære hos disse herrene her. Og de har vært en fantastisk reise, som jo endte i tre reiser, tre landskap. Alle er vi i hvert fall, tror jeg, stort sett Sverige, Norge, Danmark, opptatt av landskap, og det gjenspeiler seg også her. Så vi fant ut at vi skulle sammen forsøke å få til et prosjekt. Og da så jeg mitt snitt til at kanskje det kunne gå tilbake til noen unge kunstnere, at vi sammen kunne kreere en mappe som ble solgt. Og for den, det vi fikk inn her, kunne igjen gi en pris annet hvert år til en kunstner, en ung kunstner, nettopp papirbasert kunst. At det skulle komme i høysetet. Og det håper vi vil skje. Den første gangen vi skal dele ut dette stipendet, det er i juni 2012 på Høvikodden i Oslo. Og vi håper at du vil få hjelp av alle de fem nordiske land til å finne en verdig prisvinner. Kan dronningen fortelle litt om bildene? Fortell om bildene? Ja, hvilken betydning de har, er det? Ja, jeg kan begynne med begynnelsen, kanskje. Det var en tur på Svalbard i 2006. Da var vi med hundesleder og kom ned i en isgang under jorden. Det var jo helt mørkt og gikk med hodelykt. Men jeg tok bilder, men jeg så jo ikke hva jeg tok bilder av. Og da det ble fremkalt, så viste det seg at det er de mest fantastiske formasjoner i isen. Dette er formasjonen i isen, som ingen ser. Og det er jo helt fascinerende utgangen, der ser man det var ganske trangt å komme ned og ut. Og plutselig så tenkte jeg, men dette er kanskje noe man kan gjøre noe med. Kanskje det er en mulighet i dette litt udefinerte og ukjente. Man kan plukke frem, kanskje det kan bli noe annet, noe spennende. Og da fikk jeg jo hjelp her av mine gode venner, som sier at dette prøver vi. Dette kan bli spennende. Og så var da veien ned og få lære litt om teknikk. Begynte i Kristiansand, da kom jo Ole opp. Og det var akkurat dette med etsing, og jeg skjønte jo ingenting. Hvorfor skulle man legge på dette her, og hva ble det? Og det kunne man ikke vite på forhånd. Jeg vet ikke hvor mange ganger stakkars Kjell sagt. Mer på. Så dette er jo følelser også da, for hva kan materialet ta, og hva blir resultatet av dette. Først skjønner man ingenting, og så er man med på noe, lærer bit for bit, og ser at det blir kanskje noe, og så blir man faktisk litt glad og forbauset av og til, og det er jo veldig godt. Absolutt. Så får man oppmuntring, og den teknikken, og dere kan alt, så kunnige som dere er, så er man veldig sikker, og man synes det er veldig moro å arbeide. Det må jeg si. Og det er moro å stå der og slite og, da, og bli svart overalt, og i det hele tatt er herlig. Hvordan er det å endelig se kunsten på veggen på en utstilling? Det er jo litt... Det er litt merkelig. Det må jeg si. Nå har man hatt dette i hodet så lang tid, og mye mer enn det som henger her. Så har man valgt ut noe, og så ser man
Og det er jo som må holde det. Det kan ikke jeg si. Har dronningen prestasjonsangst? Det er jo personlig. Selvfølgelig. Det er, selvfølgelig. Det er med samme fulle mann. Absolutt. Det er kritikere som har, har sagt at de beskriver bildene som kjødelige. Er det, hvordan vil du beskrive dem? Jeg synes det er så forskjellig å opp til hver og en og tolke bildene, så det tror jeg ikke man skal gå inn på en gang. Dette er noe som, som selv, tror jeg, betrakteren kan finne ut av, og få en opplevelse av. Absolutt. Får jeg håpe. Det er en viktig del i kunst. Er det noen bild som drottningen er mer nøyd med enn noen annen? Nei, ja. Har du noen favoritter? Nei, det må jeg ikke si. Nei, jeg har mange favoritter. Det er klart, ellers hadde det ikke vært her. Dronningen har jo sett noen kunstutstillinger selv tidligere. Hvordan føles det at, at det er dine verk som nå skal vurderes? Det er litt underlig. Det må jeg si. Det er jo en ny opplevelse det da. Men det er veldig hyggelig og trygt og godt, sammen med disse medarbeiderne, disse inspiratorene som jeg har hatt rundt meg, som kan så mye og er så sikre og så dyktige, alle sammen. Så jeg føler at jeg liksom er blitt, hva skal jeg si, våret frem. Men jeg har fått lov å gjøre alt selv, altså. Jeg har fått lov til å svette. Absolutt, det har jeg. I regn og tåke og alt som er. Ja. Et oppfølgingsspørsmål. Adler sa her ute at det er viktig å mislykkes. Føler du at ja, på veien hit. Det er jo så mange prøvetrykk man har. Jeg vet ikke hvor mange man har, ja, jeg tror jeg har nesten 8-10 bare for å komme frem til ett. Og da er man jo på søken hele tiden. Jeg tror det er veldig bra at man skal absolutt føle at man ikke får det til, og så begynne på nytt igjen. Det gjelder jo ikke å gi opp, men å begynne på nytt og på nytt. Kanskje er det et håp litt i en annen retning. Og det åpner seg jo stadig muligheter som man ikke ser med en gang, som du også sier, det er jo en reise dette. Det kommer til underveis. Så det er veldig spennende.